Kjære tidligere studenter av Universitetet i Oslo, vi vet det er flere av dere. Vi vet ikke helt hvilke generasjoner som er her. Vi vet at det er folk til stede som var her for 75 år siden. Kanskje vi får høre fra dere etterpå. Og kjære venner av Universitetet i Oslo. Det er stor glede og ønsker dere velkommen. Mitt navn er Guri Hjeltnes, jeg er direktør ved Senter for studier av Holocaust og livssynsminoriteter, eller Holocaust-senteret, eller HL-senteret. Og sammen med Universitetet i Oslo så har vi nå på fjerde året hatt et samarbeid med Universitetet i Oslo. Og det var mer naturlig, og når vi skulle ha et åpent foredrag og gjøre noe 75 år etter at universitetet ble stengt, etter aulabrannen, etter arrestasjonen av studentene. Dagens program er, rektor skal nå få straks ordet, deretter vil historiker Jorunn Sem Fure foredra. Jeg skal presentere henne nærmere etterpå. Deretter, etter Sem Fures foredrag, vil vi åpne for kommentarer og spørsmål fra salen, og kanskje en og annen som husker noe. Og vi avslutter med Håvard Gimse. Men nå, kjære Svein Stølen, ordet er ditt. Velkommen. Kjære Guri Hjeltnes, direktør for Holocaust-senteret, kjære Jorunn Sem Fure, Tyskland-studenter, kjære alle sammen, fantastisk hyggelig å se dere her i kveld. Velkommen til Universitetet i Oslo og vår vakre aula, og dette arrangementet som vi har sammen med vår gode samarbeidspartner Holocaust-senteret. Spesielt varm velkommen til våre Tyskland-studenter og deres familie. Det betyr svært mye for oss at dere er her i dag. Aulaen er for oss et sted hvor vi som universitet samles når vi skal feire. Eller når vi skal nyte kultur, som vi allerede har gjort her i dag. Her har vinnere av Nobels fredspris mottatt sine priser. Her har de holdt sine taler. Her blir våre doktorer kreert. Her er vakker musikk framført siden 1911. Her spilte Louis Armstrong da han besøkte Norge første gang. Her debuterte Kirsten Flagstad. Og her presenterer vi fortsatt unge talenter for Oslos og Norges befolkning, hvert semester. I dag er vi samlet her med et langt mer alvorlig bakteppe. For 75 år siden hadde okkupasjonsmakten fått nok av motstand de møtte ved Universitetet i Oslo. I løpet av noen skremmende timer på formiddagen den 30. november 1943 gikk de til aksjon. Flere hundre politimenn omringet våre bygninger. Plassen foran Aulaen, hvor dere kom inn i dag, var fylt av lastebiler og sperret av. Om lag 1200 arresterte studenter ble samlet her inne i en relativt liten sal. I dag er vi kanskje 300. 1200. 644 av disse ble senere deportert til Tyskland. 17 kom aldri hjem. De som til slutt kom hjem har hatt med seg disse erfaringene fra tiden i fangenskap hele livet. 75 år senere er bildene fra denne mørke dagen fjerne for de fleste av oss. Tanken om at våre studenter skulle bli arrestert for å vise motstand mot urett er uvirkelig. Tanken på å leve i krig er uvirkelig. Og nettopp derfor så er det så viktig at vi bruker en dag som denne til å minnes, til å ta innover oss skjebnene og til å vise respekt for de den kampen studentene og våre ansatte kjempet. På denne talestolen sto den 30. november 1943 representanter fra den tyske okkupasjonsmakten. De hevdet at studentene var blitt en trussel mot det norske samfunnet. Derfor ble de arrestert. Vi vet, og de arresterte studentene visste, at det ikke var en trussel mot det norske samfunnet. De var en trussel mot nazistene og deres tankegods. I voldelige konflikter og i samfunn med autoritær utvikling er universiteter og studenter alltid utsatt. Ytringsfrihet og akademisk frihet truer de som vil kontrollere. Frie universiteter fryktes av undertrykkende og autoritære regimer. På samme måte som i Norge under okkupasjonen, vil studenter og akademikere også i dag være utsatt for der hvor myndighetene ikke aksepterer protester og motstemmer. De internasjonale nettverkene Scholars at Risk og Students at Risk har dokumentert hvordan fredelige studentprotester i dag blir møtt med vold og forfølgelse i land som Nicaragua,
Venezuela, Tyrkia, Thailand, Myanmar. I Ungarn ser vi at myndighetene stenger universiteter de hevder systemkritiske. Historien fra 2. verdenskrig ikke like fjern som det vi skulle ønske. I uka som kommer arrangerer vi i Oslo for første gang Oslo Peace Days. UiO samarbeider med Oslo kommune, det norske Nobelinstituttet, Nobels fredssenter, Prio og Holocaust-senter også involvert. Vi ønsker gjennom 8 dager med ulike arrangementer å gjøre oppmerksomhet og engasjement rundt det viktige arbeidet som vi må gjøre for fred og menneskerettigheter. Vi må sikre freden når vi har den. Vi må sikre menneskerettighetene når menneskerettighetene ikke trua. Og vi starter denne fredsuka først om onsdag med å dele ut UiOs egen menneskerettighetspris. I år til psykologiprofessor Nora Sveas, som arbeider for å forhindre tortur og rehabilitere offre for tortur. Vi stolte av å kunne dele ut en egen menneskerettighetspris til vår egen Nora. Den ble i sin tid etablert av Leo Lissel Eitinger. Eitinger var selv en av de som ble sendt til konsentrasjonsleirene under 2. verdenskrig. Han var selv en av 23 overlevende av 762 norske jøder som ble deportert. Eitinger ble senere psykiater ved UiO og var en utrettelig forkjemper for menneskers rettigheter. Han ble jødenes, krigsfangenes og krigsveteranenes store beskytter. Han førte deres sak med ektefølt engasjement. I så måte så en sirkel sluttet. Vi hedrer i dag kampen de norske studentene og de ansatte ble kastet ut i under 2. verdenskrig. Vi takker for deres offer og mot. Vi kan og skal aldri gi opp kampen mot undertrykkelse og urett. Universitetet og akademia må være en sterk røst og sørge for at tanker om fred og menneskerettigheter tennes, røktes og videreutvikles i generasjon etter generasjon. Tider skal komme. Velkommen til en særdeles viktig markering for Universitetet i Oslo, for Oslo og for Norge. Tusen takk. Tusen takk, rektor Svein Stølen. Da skal vi... Dette jo bare klassiske åpne foredrag. Høre Jorunn Sem Fure. Jorunn Sem Fure i dag direktør ved Telemark Museum. Hun har hatt en stor suksess de siste årene med å få penger til nybygg. Og det vokser ikke på trær, mine damer og herrer. Så nå blir det enda mer museumsbygninger for henne å ta vare på. Men før det så har hun faktisk også vært innom HL-senteret en liten snei, men har vært i Telemark siden 2012, men har vært professor ved Humboldt-universitetet som Steffensprofessor noen år, og har et stort vitenskapelig forfatterskap. Skrevet om skole, og skrevet om universitet, og skrevet om pedagogikk. Ikke minst her det naturlig å trekke fram at Jorunn Sem Fure skrev bindet Universitetshistorien, som kom i 2010, som omfattet 2. verdenskrig. Det ikke unaturlig. Hun har før snakket i denne foredragsserien knyttet opp til universitet og stengningen av universitetet, men ved en minnemarkering som vi faktisk når vi har så mange fra Buchenwald-foreningen og Tysklandsstudentene her og andre venner i Universitetet i Oslo, så hun den eneste som kan snakke om dette. Vær så god, Jorunn, ordet ditt. Direktør på HL-senteret, Tysklands studenter, andre studenter, kjære alle sammen. Takk for invitasjonen til å komme og snakke om dette igjen og igjen, for det må vi. For 75 år siden var denne salen stappfull, som rektor var inne på, av unge menn som ikke ante hva som lå foran dem. De satt på stolene i midtgangen og utover i hallen her. Og de var ikke her for å høre vakker musikk, eller festtaler for en rektor, eller feire immatrikulering eller endt studieløp. De var arrestert og satt her som fanger.
Og det luktet ikke så godt her som det gjør nå. Det var senhøst, kaldt og fuktig og sludd. Mange var hentet på togstasjoner rett fra gata. Og hadde på seg det de sto og gikk i. Det var våte ullklær og støvler og skotøy som tørket. Og det luktet også brann. Døgnet før hadde aulaen vært påtent, og tekstiler og møbler var sotet og vått av slukningen. Sure lukter av svette, brann, kokte poteter som ble brakt opp fra frokostkjelleren. Og det luktet også usikkerhet, ja, frykt og angst. Hva skulle skje videre? Aulaen ble bygget til universitetets første 100-årsmarkering. Den ble bygget for å markere at Norge etter 1814 og 1905 hadde tatt steget inn i rekken av stater med folkesuverenitet og en egen lærdomskultur. I Norge hang folkestyret, den nasjonale suvereniteten og etableringen av universitetet tett sammen, siden kampen for å få et eget universitet ble ført og vunnet som et ledd i prosessen som ledet fram mot en egen selvstendig nasjon. En ny stat trengte selvfølgelig også en lærdomsinstitusjon der landets lover, historie, språk og kultur kunne studeres og tolkes, og der kunnskap om landets ressurser kunne utforskes, og demokratiets verdigrunnlag bringes videre til neste generasjoner. Når universitetet rundet sitt første 100 år og bygget dette rommet, så var det i ferd med å utvide samfunnsrollen og slippe til studenter fra flere samfunnslag enn embedsmannsstanden som hadde dominert. Ikke minst var kvinnene nå kommet inn på universitetet som en ny studentgruppe. For å skape et representativt uttrykk for denne nye samfunnsrollen og betydningen av universitetets rolle som kunnskapsspreder, ble dette rommet planlagt, bygget og dekorert. Og de sammenhengende maleriene av Edvard Munch hadde et uttrykk som var moderne, kanskje litt kontroversielt, lite preget av klassiske symboler, men desto mer i pakt med tidens demokratiske verdier. Historien, som vi har her, var folkets historie, symbolisert ved den gamle fiskeren som overleverer sine fortellinger til neste generasjoner. Det var hele folket som skulle nyte godt av og selv ta del i å høste og inviteres til å være med og videreføre og utvikle kunnskap. Her er også biologien, fysikken, kjemien umiddelbar og tilgjengelig for de som strekker seg etter kunnskapskildene. Og så har vi solen som representerer den utstrålingen som når inn i alle uopplyste kroker av menneskesinnet og samfunnet. Så rommet her representerer noe mer enn et praktisk, stort og vakkert forsamlingslokale. Det symboliserer de akademiske og demokratiske verdier. På mange områder kunne nok den akademiske kulturen på den tiden, og kanskje nå også, for alt jeg vet, være både konserverende og tilbakeskuende. Men grunnleggende sett var den og er den uløselig knyttet til tankens og ytringens frihet. Det er lett å bli høystemt i dette rommet, og jeg skal gi mitt beste, til beste mitt yndlingssitat fra en tale fremført av en av de første anledninger da dette rommet ble tatt i bruk. Det er 6. september. Anledningen er promosjon av æresdoktorer, og vi er i jubileumsåret 1911. Og det er rektor Fredrik Stang som holder talen, der han hyller vitenskapens utøvere. I hans tid var det stort sett menn. Det får vi ta som en tidsbestemt sannhet. Den første kvinnelige professor ble for øvrig ansatt året etter. Men han sier, det er de menn med æ og det, menn, som arbeider ytterst ute, der ute i demringslinjen for den menneskelige erkjennelse. Der hvor det siste dagslys slukes av det store, uhyggesvangere mørket som omgir oss. Det er dem som i sannhet gagner sitt folk. Hvert lite streiflys som de formår å kaste foran seg er en uforgjengelig ervervelse for menneskenes liv. Sitatslutt. Dette kunnskapssynet er det viktig å stanse litt ved. Erkjennelse og kunnskap skulle komme menneskene til gode. Stang formulerer her det universelle prinsippet, og det var en viktig verdi for universitetet og for store deler av det internasjonale akademiske samfunnet. Hele verdens universiteter var jo faktisk invitert til denne 100-årsmarkeringen, og 300-400 utenlandske gjester var her en hel uke. Det var ikke bare Norge og nordmenn, det var menneskeheten som skulle tjenes ved den virksomheten som foregikk her. Men så vet vi jo at akademiske institusjoner også kunne og kan underkastes og underkaste seg politiske ideologier
og menneskesyn og verdisett som ikke er universelle, men innrettet mot spesielle formål og interesser, og bundet av trosforestillinger der en forhåndsbestemt sannhet styrer erkjennelsesprosessen. Og vi vet at under nazistenes erobring av den tyske staten, og etter hvert også tysk okkuperte land, så ble det også formulert helt andre enn universelle mål med forskning og undervisning. Fra 1933 skulle lærestedene og forskningen tjene det tyske folket og dets fører, og etter hvert ble også forskningen som tjente krigsviktige mål et viktig kriterium for ressurstildeling. Det ble etablert nye kunnskapsteoretiske paradigmer og grunnbegreper som arisk matematikk eller arisk fysikk. For å komme bort fra det faktum at mange av bidragsyterne til slike fag hadde jødisk bakgrunn. Deres bidrag kunne jo av de som hevdet ideologiske trosprinsipper som gyldige, umulig anerkjennes som allmenne og sanne. Den gangen ble det omtalt som pseudovitenskap, i dag ville vi kanskje kalt det alternative fakta. Under en stor internasjonal arkeologikongress som ble avholdt her i Oslo 1936, holdt Anton Brøgger åpningstalen. Han advarte fra denne talerstolen mot den veien han mente å se tysk arkeologi og prehistorie var på vei. Han mente de konstruerte bevis for at en bestemt rase hadde dominert bestemte territorier, og at denne rasens medlemmer ble tillagt egenskaper som knyttet dem direkte til dagens tyske ledere og folk. Dermed ble det konstruert en kontinuitet som tilla historien en legitimerende funksjon og kraft som ikke var vitenskapelig fundert eller etisk forsvarlig. Og nettopp med Brøggers advarende tale i bakhodet blir bildet av 1200 tilfangetatte studenter under væpnet oppsyn nettopp av tyske soldater på vei inn i et ukjent fangenskap ekstra sterkt. Hvordan havnet studentene der? Historien har mange elementer, og jeg skal gi noen tidsvinduer i universitetets okkupasjonshistorie. Alle vinduene har det til felles at de åpner inn til dette rommet eller denne bygningen. Så dere må bruke deres bildeskapende evner for å se for dere hvordan det kan ha vært. 9. april. Vi kjenner jo forløpet. Vi har sett bildene. Tyske tropper landet på Fornebu og marsjerte nedover Karl Johan og inntok hovedstaden med retning Stortinget, selve symbolet på det norske folkestyret. Snart vaiet hakekorset triumferende over taket og skulle gjøre det de neste 5 år. Men på veien til Stortinget marsjerte de forbi denne bygningen, som også ble beslaglagt. I første fase var det et passende sted å internere norske offiserer. De ble også samlet her. Det ble en kortvarig beslaglegning, men det kan likevel leses som et forvarsel om at landets høyeste læresete ikke var et sted som kunne regnes som fredet eller få sin integritet respektert. Men i aprildagene var det den umiddelbare praktiske hverdagen som måtte håndteres. Rektor Didrik Arup Seip skrev 10. april et brev til ansvarlig tyske, de som hadde ansvar her i bygningen, hvor han anmodet om at en av de internerte offiserene måtte få motta en bunke papirer og noe å notere med. Det var nemlig avholdt nylig engelsk eksamen, hvor lektoren som skulle sensurere oppgavene var nettopp en av de anholdte offiserene. Aula-bildene ble også tatt ned i disse dagene, skåret ut av rammene. Noen steder er det fortsatt synlig. Rullet på valser som hadde ligget klart siden høsten 39, da krigen brøt ut på kontinentet. En kulturell beredskapskomité hadde ført disse bildene opp på listen over evakuering av viktige kulturverdier, og Seip iverksatte. Det var en symbolikk i dette. Det var solen som gikk ned, og en formørkelse var i ferd med å inntreffe. Det skulle ta 5 år, men det visste ingen. Aprildagenes forvirring og usikkerhet ble gradvis avløst av en relativt rolig tid. Seip gikk inn i administrasjonsrådet og ble dermed nærmest sin egen sjef. Han gikk opp og ned Karl Johan for å undertegne brev, enten som rektor eller midlertidig kirke- og undervisningsminister. Av og til innebar nok det at han skrev brev til seg selv og besvarte dem selv med 2 ulike stempler. Men så kom høsten 1940, og okkupasjonsstyret setter seg. Terboffens tale 25. september, som opphever den norske konstitusjonelle styreformen og forbød alle partier uten NS, gjorde det klart at fra nå av regjerer rikskommissæren på vegne av føreren. NS får bestyre noen av departementene, deriblant kirkeundervisningsdepartementet, som nå overtas av Ragnar Skanke.
Seip går tilbake til rektorposten, og det innledes en tid preget av at departementet gjør framstøt, som blir aktivt tilbakevist eller håndtert. Seip bauter seg fram med en pragmatisk, men bestemt og prinsipiell holdning. Hvor lenge holder denne skansen? Men frustrasjonen over ikke oppnå rask nok fremdrift bygger seg opp innad i NS. Presse og kravet til resultater kom ikke nødvendigvis fra tysk hold. Det er ingen tvil om at den tyske modellen med fører, rektor og innretning av forskning etter nazismens ideer og krigens behov også ville komme til Norge og Oslo. Men tyske myndigheter hadde foreløpig et viktigere oppdrag, å vinne krigen militært og få tilgang på Norges ressurser. Og det er i det bildet og i det rommet NS ønsker å gjennomføre mest mulig av sitt program for å få kontroll over viktige samfunnsinstitusjoner. Året etter kommer det første vendepunktet, og det skjer også nettopp her i aulaen. Det er en uhyggelig godt regissert forestilling. Den såkalte melkestreiken med påfølgende henrettelser av fagforeningsfolk uten lov og dom i begynnelsen av september 1941 har utløst unntakstilstand og dramatikk i byen. Skanke benytter anledningen til et avgjørende framstøt og bruker nå okkupasjonsmyndighetenes maktmidler uten blygsel. Tyske politifolk med våpen posteres på området utenfor her og tar oppstilling der oppe på galleriet. Og alle innkalles, studenter og ansatte. Det eneste som i planen gikk galt var arrestasjonen av rektor selv. Han skulle vært tatt i sitt hjem, men han var en morgenfugl og satt allerede på toget da de kom. Så han var her og gikk langsomt og rolig mellom stoleradene og satte seg på første benk for å høre hva ministeren hadde på hjertet. Talen til Skanke var tydelig. Universitetet hadde ikke forstått sitt eget beste og den nye tid, og nyordningen skulle drives videre. De som motsatte seg den måtte fratre, og rektor og det akademiske kollegium ble erklært avsatt. I stedet satte han inn seg selv som ny rektor, og som stedfortreder, eller prorektor, utnevnte han noen dager senere Adolf Hol, polargeograf og dosent ved universitetet. Rektor Scheip ble deretter arrestert og satt på Grini. Senere deporteres han til Sachsenhausen utenfor Berlin. Studentene fikk også sine valgte utvalg og organer tvangsoppløst. Studentersamfunnet var oppløst allerede året før. Universitetet hadde nå fått sin førerektor og NS-ledelse. Studentene ble nå representert ved NS-oppnevnte studentførere, og det bygges opp et nytt NS-studentsamband med tanke på å innføre obligatorisk medlemskap på samme måte som lærersambandet, en byggestein i NS-korporative modell. Mange studenter diskuterer nå boikott og streik, men de er, som resten av Oslos befolkning, dypt preget og avskrekket av arrestasjonene og henrettelsene av fagforeningslederne. Manes derfor til ro, og hverdagen halter videre. Institusjonsforsvaret mot nazifiseringen er svekket, men ikke helt borte. Dekanene er avsatt som kollegium, men ikke som valgte ledere for sine fakultet, og de danner derfor nå et uformelt lederskap der de møtes og er i beredskap, men ikke direkte i kamp. Studentene gjør det samme, de danner et hemmelig utvalg som fungerer som beredskapsgruppe og informasjonssentral. Men det ulmer av ubehag og uforløste frustrasjoner over å måtte akseptere situasjonen. En av grunnene til at det ikke skjer så veldig dramatiske konfrontasjoner er måten Hol utøver sitt vanskelige lederskap på. Han vet at han ikke er ønsket, at lederrollen hans ikke har legitimitet, men han ønsker langt på vei det samme som sine tidligere kollegaer. Og mange respekterte han faktisk for den holdningen. Han ønsket å holde universitetet mest mulig utenfor politikkens grep, og mest mulig utenfor styrelser. Hol overtar litt sånn som Seip, en bølgebryterrolle mellom Skanke og departementets utålmodige krav om resultater og nyordning, og mellom universitetets behov for ro og normalitet. Denne langvarige overflateroen tærer på, og det kommer til nye vendepunkt. Vi skal igjen til en hendelse som fant sted her i aulaen i februar 1943. Studentene sto stadig overfor en trussel om å bli utskrevet til arbeidstjeneste, og særlig de mannlige studentene var i faresonen og var redd for at det kunne misbrukes til å sette dem inn i militært arbeid, i verste fall kunne lede over i militær aktiv tjeneste.
Denne trusselen ble nå utnyttet av NS-sambandet, som forsøkte å etablere seg som studentenes talerør og interesseforvalter. Lederen av sambandet innkalte derfor alle studentene til aulaen og tilbud dem et alternativ. Studentene skulle få slippe arbeidstjeneste, men må melde seg frivillig til V-tjeneste for å tjene universitetets brenselsbehov. Og da skal de få unntak for arbeidstjenesten. Denne løsningen presenterer han for studentene i denne salen og ba dem signalisere enighet ved håndsopprekning. Noe de fleste gjorde, og propagandakatastrofen er et faktum. Aftenposten skrev triumferende dagen etter. Nå har studentene endelig akseptert studentsambandet som sin legitime representant, og må fra nå regnes som medlemmer. Svenske aviser skrev rett ut «Norske studenter brutit fronten». Det var et absolutt lavpunkt. Studentene reddet seg inn i noen grad ved en organisert masseprotest, der 2400 undertegnede brev ble sendt, der de erklærte at de overhovedet ikke regnet seg som medlem av sambandet eller aksepterte dets legitimitet. Mange av underskriftene hadde nok et håndskrift som ikke var helt lesbar. Men skaden var skjedd, og kanskje var dette et resultat av den lange tiden uten direkte konfrontasjoner. Universitetet ble oppfattet av mange utenfor, men også innenfor, som en institusjon som var på et skråplan, og ikke hadde inntatt en like klar og tydelig posisjon i holdningskampen som raste i andre deler av samfunnet. Det var på denne tiden innkassert store seire i kampen mot nazifiseringen innen idretten, kirken, skolen, den store foreldreaksjonen. Mange oppfattet også Hol som en farligere mann for universitetet enn en mer aktiv nazirektor ville vært, nettopp fordi han ikke fremstod som en ideologisk pådriver, men som en ganske sympatisk og seriøs fagmann som hadde universitetets interesser som prioritet. Endringsinitiativer i regimets ønskede retning kom derfor aldri fra hans kontor. De kom fra departement og parti, og Hol fungerte som et modererende, forhandlende ledd. Nettopp derfor ble endringene små, men nesten umerkelige, men de kom stadig tettere, og utålmodigheten bygget seg opp på begge sider. Så kommer det avgjørende vendepunktet, striden om adgangsreglementet. NS forlanger at studenter med fronttjeneste eller annen partitjeneste skal få forrang i den sterke konkurransen om adgangsbegrensede studieplasser. Det gjelder særlig medisin. Departementet skrev ut slike adgangserklæringer, og med disse troppet 10-15 studenter i hirduniform opp i fysiologiklassen til en av professorene. Han kastet dem umiddelbart ut, og åpen konflikt var et faktum. Den uformelle lederen av de fem dekanene var nettopp Georg Monrad Krohn fra medisinsk fakultet. Han og kollega fra matematisk-naturvitenskapelig fakultet, Halvor Solberg, fikk nå utfordringen med å tilbakevise kravet og forsøke å hindre gjennomføringen. For her gikk det den absolutt grense for hva universitetet kunne akseptere. Prinsippet om meritering og kvalifisering var grunnleggende. Men prinsippet om forrang for politisk lojalitet, som NS mente ville gi bedre leger, som forstod den nye tid, var like viktig for Skanke og NS. Og denne saken utlyste en konfliktdynamikk. I frustrasjon over at dekanene tilsynelatende var for kompromissberedte og forhandlingsvilje, ble det høsten 1943 opprettet et nytt akademisk organ, hemmelig. Mandatet var ikke annet enn det som fulgte av situasjonen, og at mange snakket sammen og var enige om behovet for en sterkere handlingsenhet. Aksjonsutvalget, som det ble kalt, ble dannet og ledet av Harald Skjeldrup, professor i psykologi. Da konflikten om opptaksreglene spisset seg til, skrev utvalget en felles erklæring som gikk så langt det språklig var mulig uten å ta ordet streik i bruk. Men det var en trussel. Dersom NS-departementet ønsket å gjennomføre endringen av disse reglene, ville det måtte føre til at departementet måtte gi avkall på å bruke universitetets lærekrefter. Og nå skrev alle under, også dekanene, og studentene fulgte opp. Da kom reaksjonene i rask rekkefølge. Høsten oktober 1943, Quisling er først ute, erklærer at nå skal hodet rulle, og han gir ordre om å arrestere 60 studenter og 10 lærere. Så skjer det som ingen har forutsett, aulaen brenner. Natt til 28. november tar en gruppe unge menn seg inn her med bensin og fyrstikker og tenner på. De ringer riktignok brannvesenet etterpå, som slukker den ganske raskt.
Dagen etter skulle okkupasjonsmaktens elite nyte en tysk klassisk konsert her. Terboven og det tyske lederskapet hadde lagt sin elsk på rommet her til kulturelle formål. Er det derfor at noen oppfatter de tyske nazistenes bruk av nettopp denne salen som en profanering? Ekstra tydelig krenkelse av hva universitetets verdier står for? Terboven lot seg provosere. Uavhengig om brandtilløpet ble oppklart eller ikke, om det var studenter eller ikke, så utla han handlingen som en provokasjon, og brukte det til anledning til et endelig oppgjør med en institusjon som hadde skuffet og motarbeidet og dratt beina etter seg i prosessen med å nazifisere institusjonen og samfunnet. I tillegg vet vi at Terboven ikke likte og ikke stolte på folk med høyere utdanning. Han likte heller ikke tanken på 3-4 tusen unge, våpendyktige menn i hovedstaden. Han ville ha dem ut, og han ville ha universitetet stengt. Og det skjer. Hastemøtet ble sammenkalt på Skaugum. Planleggingen av en storaksjon gjort en fart. En mann i staben, Theodor Stelzer, varsler kontakter i hjemmefronten. Det har han gjort før, og ledende personer fanger det opp og organiserer varslinger. Men ikke alle nås, og ikke alle tror på varslene. Men aksjonen er høyst reell og godt forberedt. Når den settes i gang formiddagen 30. november, er over 300 soldater og politifolk med kjøretøy involvert. Det drives klappjakt på studenter som dras ut av lesesaler, laboratorier, hentes hjemme på hybler. Og alle stasjoner overvåkes, og unge menn må dra fram legitimasjonskort. Og når studentene samles inn fra hele byen, så samles de nettopp her i en brandstinkende aula. Og det er her de må høre Terboven og politisjef Redis sine tordentaler. De får høre at de har motsatt seg nyordning, de har sviktet, de har motarbeidet lovlige myndigheter. Dette kan ikke ende godt. Og en av studentene jeg intervjuet over 50 år senere fortalte meg hvordan sidemannen hans satt sammensunken i stolen sin og mumlet fram skremte bønner til vår Herre og til mor. Kanskje var det ikke sidemannen heller. Det var klart at de var arrestert og hadde et fangenskap foran seg, men det ble antydet at det ikke var den vanlige Grini-oppholdet som ventet. De skulle til en sonderlager. Og hva ventet? For Terboven var det viktigste målet med aksjonen å få dem vekk fra byen. For andre i det tyske okkupasjonsstyret, nemlig NSS, så fantes det tanker om at studentene kunne representere noe annet enn bare en trussel og en motstandsfaktor. Himmler og hans menn svermet for den germanske rase og den kraft som de mente lå i det norske befolkningsgrunnlaget. De hadde bare glemt sin rasebevissthet etter år med fredsperioder og utvikling av demokrati. For å innlemme Norge i det framtidige Germania måtte dets innbyggere endre synet på seg selv og sitt verdensbilde. En ny generasjon intelligente unge menn med lederegenskaper og den rette politiske skolering måtte fremdyrkes. Og her kunne kanskje studentene brukes, omskoleres, bringes til omprogrammering og vende hjem som regimet støtter og ikke motstandere. Og det var dette som ble det store eksperimentet. Himmler personlig sørget for å sette sine beste menn på oppgaven, og han holdt seg hele tiden informert om resultatene. Nå setter studentene på sitt livs prøve. Det nazistiske verdensbildet skulle erstatte det de hadde med seg. Det var nok en broket forsamling av ulik sosial bakgrunn og ulike politiske verdier og samfunnssyn. Det var også et par NS-studenter som i lys av det som skjedde valgte å underslå sitt medlemskap der og da og stå solidarisk med sine medstudenter og dele skjebne med dem. De hadde som gruppe tatt et antinazistisk standpunkt og ble sterkt utfordret til å holde fast ved det i det kommende tiden. For nå begynner et langt og dramatisk fangenskap. De 1200 blir først sendt til Stavern, halvparten blir frigitt og sendt hjem, og fra Stavern går det 2 transporter sydover. Den første til Sennheim, en opplæringsinstitusjon i Alsace for SS-frivillige. Her ble studentene brakt inn i tøy de hadde båret i ukesvis. De var skitne, slitne, hadde hatt sitt første møte med en dyster konsentrasjonsleir på veien. Da de kom frem, ventet en varm dusj, gode senger og mat og varme og rene klær. De fikk utdelt SS-uniformer og forsto at nå var de innrullert i en militær sammenheng som, hvis de ikke markerte motstand, snart ville gjøre at de ville langsomt bli oppfattet som frivillige. Prinsipielt bevisste studenter tok derfor på seg rollen med en gang som talsmenn og nektet på vegne av gruppen å iføre seg uniformene. De tok en kamp som skapte irritasjon, men også beundring hos deres fangevoktere, som jo likte det germanske stivsinnet.
De fikk spretta symbolene, og klærne ble nøytrale. Det fulgte måneder med fysisk eksersis og forelesninger om germanernes historie, raselære, kulturverdier og nazismens politiske doktriner. Flere ganger ble studentene forsøkt splittet og spilt ut mot hverandre. Ingen lot seg friste. Et indre samhold og stadig drøftinger om prinsipielle sider ved fangenskapet og statusen var effektivt. Ingen trådte ut av rekka. Den andre gruppen fikk et atskillig mye mer brutalt møte med det tyske tvangsapparatet. De ble direkte ført til en av de største konsentrasjonsleirene, Buchenwald ved Weimar. Der det første møtet var avlusning, stripete fangeklær, barbering og innlemming i leirens fangepopulasjon. Etter en tid fikk de imidlertid oppgradert sin status, egne klær, bedre mat, egen brakke, tilgang til pakker utenfra og forelesninger som de i Senheim. Professorer fra Universitetet i Jena kom daglig, og ifølge dagboken til en av dem gledet de seg over muligheten for å møte de stolte germanerne fra nord. De håpet de kunne bidra til å vinne dem over ved å gi dem det beste av det Tyskland kunne by på, av militær, økonomisk styrke, kultur og raseoverlegenhet. Det var bare det at studentene daglig kunne se konsekvensene av denne raseoverlegenheten for dem som ikke tilhørte herrefolket. Utenfor vinduene så de andre og krematoriene, likhaugene. Elling Kvamme var der, nesten ferdig i medisiner. Han og andre ble trukket ut til undervisning, som bestod i dissekering av lik, og de kjente igjen navnene på lærerne sine. Det var forfattere av lærebøker de hadde lest, og navn de hadde beundret. De forstod jo hvordan dødsfallene var fremkalt av mishandling, sult, ondskap, og hvordan legeeden de hadde trodd var universell, ble hånet. Han sa siden at det var som en krystallkrone som falt i bakken og knuste. Studentenes fangenskap er en lang og begivenhetsrik historie. I tillegg til lidelser påført egen kropp og psyke, var kanskje den største påkjenningen det å bevitne det store folkemordet på jødene på nært hold. Men de opplevde også verdien av samhold og mestring, og i noen tilfeller fikk de utløp for trangen til å finne meningsfylte oppgaver. De ble siden honorert av byen Freiburg for å hjelpe til å redde bombeoffer. Men det kostet, og det kostet liv. 17 av dem døde av sykdommer og skader som følge av forholdene de levde under der. I Senheim ble det etter hvert klart at det politiske omskoleringsprosjektet mislykkes. På slutten av oppholdet i Senheim blir derfor statusen som fanger utfordret igjen. De ble nå kommandert til å bygge broer og flåter til å evakuere tyske tropper over Rhinen under tilbaketoget, under livsfarlige forhold. Allierte fly beskjøt disse operasjonene. Studentene nektet igjen. Dette var arbeid som bistod fienden militært, og under trusler om å bli skutt for ordrenekt ble de til slutt sendt videre til fots og noen få strekninger med tog gjennom hele Tyskland, sørover, østover. Og til slutt endte de fleste studentene opp med å gå gjennom porten i Buchenwald for annen gang, der forholdene var enda verre enn før. Går vi inn i universitetets situasjon nå, høsten 44 og vinteren 45, befinner universitetets studenter og ansatte seg spredt for alle vinder. Noen få er i Oslo, har tatt seg jobb, mange har reist hjem til familie, forsøker å unngå arbeidstjeneste eller arrestasjon, blir en del av gutta på skauen, mange er i eksil, i alliert tjeneste, i politistyrken i Sverige, noen på Grini, flere hundre i Buchenwald. En del av de som unngikk arrestasjoner og kom seg til Sverige og kunne fortsette å studere. Det var nok ganske kontroversielt blant de som var igjen i Oslo, og som ikke minst på vegne av de som mistet måneder og år i fangenskap. Luksusliv i Sverige, komme tilbake med eksamenspapirer og gå foran i alle køer. Men London-regjeringen ga en eksplisitt signal om at det var greit. Ja, ikke bare det var ønsket. Landet ville trenge alle former for kompetanse når det skulle stables på beina igjen i fredstid. Og både ferdige og halvstuderte studenter, jurister og andre, også de som kom tilbake fra Tyskland, ble det bruk for. Og noen av de ble aktive i det interne rettsoppgjøret, også på en egen institusjon. Og nå var kortene snudd. Mange av studentene som ble sendt i fangenskap hadde fått sine navn gjennomgått av medstudenter,
NS-studenter som karakteriserte dem som positive, negative, nøytrale, kommunister, jøssinger og så videre. Det var et organisert og systematisk angiveri. Tyske politifolk spurte og fikk svar. Etter krigen ble det motsatt. Hvem var NS? Hvem hadde oppstått unasjonalt? Og hva hadde de gjort seg skyldig i? Men nå var det innenfor en helt annen grad av rettsstatlige prosesser, og konsekvensene var ikke så alvorlige. De som ble identifisert som NS-medlemmer eller NS-vennlige i det som ble hetende studentenes granskningskommisjon, risikerte ikke fengsel, men utestengning fra studier for noen år eller på livstid. Freden kom i mai 1945. Rektor hadde overlevd sitt fangenskap og sivil internering i Berlin, og var kommet hjem rett før studentene som kom med tog fra Sverige til Østbanen. Før de havnet der, hadde de en lang og pinefull og risikabel reise bak seg, med tog fra Buchenwald til Neuengamme, under stadig bombing. Videre med de hvite busser gjennom et ruinlandskap i Nord-Tyskland, via karanteneopphold i Sverige. Her ute på trappen utenfor her sto rektor Scheip og tok imot dem som han hadde stått her under immatrikuleringen 5 år tidligere. Og solen og de andre maleriene kom opp igjen, og formørkelsen begynte langsomt å lette. Siden den gang har aulaen blitt brukt til sitt formål. Den representerer en arena der universitetet og andre brukere kan samle publikum til aktiviteter som representerer helt andre verdier enn de som styrte landet i de 5 unntaksårene. Universelle rettigheter, demokratisk ytringskultur, musikk og andre kunstformer. Her feires vitenskapelige prestasjoner som har menneskehetens og ikke bare utvalgte deler av den for øye. Den dagen da tyske militære rop og støvler trampet i hallene her ute, via avsettelsen av rektor og det akademiske kollegium, til studentenes angstfylte døgn i våte klær her, til dagens nyrestaurerte glans og gode atmosfære, ligger det mange år og mye historisk erfaring. Mitt ønske er at de historiske erfaringene, som ikke lenger sitter i så mange individers hukommelse, går over i en form for institusjonell hukommelse. En hukommelse som sitter i veggene, som fortelles og overføres gjennom arrangementer som dette, i en stadig institusjonell selvrefleksjon og kritisk evaluering av egne verdier. Enhver leder, ansatt og alle studenter bør ha en indre stemme som hele tiden spør: er min utøvelse av de akademiske funksjoner i pakt med de idealer som må ligge i bunnen for all kunnskapsproduksjon og videreformidling? Er jeg forpliktet på sannhet og et universelt og humant menneskesyn? Bidrar jeg til, eller hindrer jeg, en demokratisk ytringskultur? Og holder jeg de etiske standardene jeg er forpliktet på, høyt? Jeg håper Tysklandsstudentenes eksempel og historien om deres utrolige reise inn i ufrihetens og ondskapens landskap, og deres hjemreise til et fredelig samfunn i frihet, kan inspirere stadig nye generasjoner studenter som møter helt andre utfordringer. For de vil alltid komme. Alternative fakta og ideologiske trosforestillinger som erstatter vitenskapelige metoder og krav til etterprøvbarhet, vil alltid være en trussel mot sannhet, objektivitet og den akademiske frihet. Takk for oppmerksomheten. Hjertelig takk, Jorunn Sem Fure, for et strålende foredrag ikledd stundens alvor, historien og biologien og kjemien og alt. Jeg tror til og med de har latt litt av aulabrannens skygger være igjen her da de restaurerte det. Her inne i hjørnet. Ja. Nå skal vi gjøre som vi pleier, åpne for spørsmål og kommentarer til Jorunn Sem Fure. Vi har, dere må i dette, dere trenger sitte der dere er, dere trenger ikke komme fram, dere ikke være skremt av dette lokalet. Men ordet er fritt, og vi har noen mikrofoner her nede. Så rekk opp hånden, og så bare si hvem dere er først. Ordet er fritt. Ja.
Hvor mange var i aulaen denne dagen for 75 år siden? En, to? Tre. Tre. Hvor mange av Tysklandsstudentene er her? En. Det er jo nesten fristende vi kan få fram, men skal vi ikke gi en applaus? Du må jo nesten si hva du heter i det minste. Theodor Abrahamsen. Ja, og hvor var du? I Buchenwald. Kjente du igjen det Jorunn Sem Furu sa? Hva sier du? Husket du det? Kjente du igjen det Jorunn Sem Furu ja, talte? Ja, det var veldig bra. Ja? Veldig bra. Hva husker du mest? Ja, det er vanskelig å si. Ja. Ja. Du kom trygt hjem? Ja. Du kom trygt hjem. Heldigvis. Heldigvis. Og derfor du her i dag 75 år etter. Andre som var i... Var du også i Buchenwald eller Senheim? Ja. Hva heter du? Ivar Klausen. Hyggelig at du her. Stemmer det? Kjenner du deg igjen i den tilværelsen som Jorunn Sem Furu beskriver? Altså nordlunde. Ja. Det noe du vil trekke fram? Nei. Nei. Det ikke nødvendig. Hyggelig at du her. Hvem var det som var her i aulaen den dagen? Der det en. Jeg må nesten vi bruker sjansen her. Dere får ha meg tilgitt. Vi gjør det slik nå. Hvis dere vil si noe annet eller spørre, så tar dere ordet. Ja, jeg var i aulaen 30. november. Ja, og ditt navn Åge Åsnes. Ja. Jeg var student fra Kongsvinger, så jeg hadde grenseboerbevis. Og det var på grunn av illegalt arbeidet. Så hadde jeg laget et falsk grenseboerbevis, slik at jeg klarte å komme ut i løpet av kvelden. Etter, vi tror det var 17 stykker som klarte også, som var gjennom forhør hele dagen på mange forskjellige steder. Tyske og norske forhørspersoner. Men du slapp ut igjen? Ja, jeg slapp ut ja, langt på ettermiddagen. Vi tror var 17 stykker. Ja. Ja. Og da ble vi samlet utenfor på plassen, stilt opp i geledd. Og så på skrå over plassen, over Fredriksgatet og mot slottet. Midt oppe i, cirka midt oppi der, det var jo mørkt og trist og jævlig for å si det sånn, så ble det ropt spøyn, og da måtte vi løpe. Så da kunne dere bare stikke av. Ja, da stikket vi av. Det var ikke noe. Spring. Bare ja, de... Og nå du her. Og nå jeg her, ja, men det blir jo mange videreverdigheter etterpå. Ja. Og årsaken til at jeg slapp ut, det var at jeg hadde altså et falsk grenseboerbevis. Ja. Med riktig bilde, men et annet navn. Mm. Det var spennende. Takk skal du ha. Og jeg husker jo at Terboven sa at der hører SS und Polizeifyrer, SS-gruppenfyrer und Generalleutnant der Polizei redes. Bestimmt. Og vi skulle til sånne lager. Men det slapp jo jeg da, heldigvis. Hva gjorde du resten av krigsårene? Ja, da var det slått det med arbeidstjenesten. Fordi jeg ble jo utkalt til arbeidstjeneste flere ganger, men jeg klarte å unngå det. Og da ble jeg til slutt lagt inn på sykehus for subakutt appendisitt. Og klarte unna der. Så slik at jeg fortsatte i Milorg retten av krigen. I Norge. Takk skal du ha. Takk. Det var en til som også var det. Det var en for helt foran, så var det en tredje. Var det en tredje som også var i aulaen den dagen? Ja, her. I hvert fall. Vær så god. Du kan bare holde den inntil munnen din. Ja. Og ditt navn Jeg heter Georg Hillem. Og jeg var nettopp kommet inn som ny fersk student og bodde på studenthjemmet i Underøysveien. Og så kom den da. Vi var ikke varslet. Det var jo flere med studentmiljø som var varslet. Men vi var satt der og leste og ubekymret. Og så kom da en lastebil og hentet oss. Og da kom vi inn her, og da var det allerede ganske fullt og stille.
forbausende behersket. Nå var det nok ganske mange, antar jeg, eldre studenter som visste at det hadde vært, slik som foredragsholderen sa, en lang kamp egentlig mellom studenter og universitetslærere og nazistene. Men mange av oss visste ikke det. Og jeg var nok så imponert etterpå når jeg tenker på det, at det var så stille og rolig. Og ingen, vi hadde ikke noe inntrykk av at det liksom var uro og angst. Og det var jo ganske imponerende. Og så var vi der helt til de begynte å marsjere ut. Jeg var ikke med på det, fordi jeg hadde vært med på, jeg slapp simpelthen ut. Jeg tror ikke det var noen andre enn jeg og en til, også den berømmelige Stefan Tjudi Madsen, som dere kanskje har hørt om. Han husker vi. Ja, det var en helt utrolig historie. Men det som jeg var opplevet, det var at det ble ropt opp like før kvelden kom. Så ble det ropt opp, er det noen som ikke er studenter? Og så spurte jeg han som jeg sto ved siden av, er du immatrikulert? Nei, sa han, det er ikke jeg heller. Da melder vi oss. Og vi var de eneste to. Og på vei bort til denne tyskeren og de to norske nazistene, så fant jeg på en løgn som jeg skulle bruke da. Og det var at vi var skoleelever, og vi hadde identitetskort som sa det. Og så sa vi at vi var bare kommet inn for å se på forholdene, for vi skulle begynne å studere neste år. Og da ble det kamp mellom de to norske nazistene, og så vant den ene, og så sa tyskeren, dere kan gå. Men vi fikk ikke lov til å gå før de andre hadde kommet ut. Og det var nok så, det var vanskelig å stå der og se alle kameratene marsjere ut. Vi følte en viss sånn, jeg holdt på å si, en viss skyld liksom, at vi hadde sviktet eller ja, stoket av. Og det var sånn, vi kom oss da ut da. Så det var det. Er det noen andre som har lyst til å si noe? Det er jo barn av Tysklandsstudenter her i hvert fall. Er det noen som vil dele en erindring? Ellers er det lov å spørre Jorunn Semfure om noe. Der er det en på, ja, der er det både der og der. Vær så god. Jeg heter Ola Sandbu. Kan du holde den inntil munnen din? Ja. Jeg heter Ola Sandbu, er sønn av Arne Sandbu, som var student og ble internert her. En sak som jeg leste i boka om, som Tysklandsstudentene selv skrev, det var at de som var nesten ferdige studenter, eller medisinstudenter, skulle ikke sendes til Tyskland, men min far ble sendt til Tyskland og var i Buchenwald. Og sammen med flere andre også, men han var nesten ferdig student. Han fortalte blant annet at han var blitt leirlege for studentene der han var, men han ble blant annet i løpet av perioden så mistet han opp jobben sin fordi at han sykemeldte for mange av dem. Han fortalte også, han ble senere psykiater, og han fortalte at de opplevelser han hadde gjorde så sterkt inntrykk på han, at den første som han måtte behandle var seg selv. Det var en helt forferdelig periode han hadde etter krigen, med alle de inntrykk som han hadde fra den tiden. Også litt ironisk var det også, en av stornazistene ble en av hans pasienter etter krigen, men han skulle behandles som en som var syk, og ikke gi noe sånn spesielt dårligere behandling. Som lege skulle han behandle de syke, også tidligere nazister. Så det er det. Vær så god. Ja, jeg heter Nils Mo, og min far Emil Mo, han var her den 30. november i 43. Han ble kjørt til Stavern og satt i leir og skulle sendes til Tyskland. Men på den lille julaften, den 23. desember, så var det oppstilling. Og da var det 17 stykker som ble ropt opp. Og de fryktet at de skulle ha særbehandling, skytes eller hva som helst.
Men når de ble kalt inn til kommandanten, så fikk de beskjed om at de var, kunne reise hjem. De fikk ordre om å reise hjem. De ble satt fri. Og min far, han fikk høre at min mor, som var gravid på den tiden, hun hadde født som min eldste søster. Hun ble født av noen dager før lille julaften. Og det var årsaken til at han skulle reise hjem og være far. Og så lurer jeg på, er det undersøkt noe, hvorfor ble over halvparten av studentene sendt hjem? Var det noen spesiell politikk som lå bak, eller var det tilfeldigheter? Eller ønsket de å vinne gunst i befolkningen ved å la så mange få slippe fri? Altså halvparten av de som var på Stavern, de slapp fri. Jeg tror ikke vi vet egentlig, jeg tror det var mye tilfeldigheter, og så var det en del sykdom og sånne type sosiale grunner. Så var det jo et forhør da, det var jo noen som kanskje fikk muligheten der til å erklære at jo, de var mer lojale enn de andre. Så noen sorteringer, noen studenter sa selv at de ble sortert etter høyde og øyefarve, det var bare de liksom virkelig germanerne som ble plukket ut. Jeg vet ikke om jeg helt tror på den, men nei, jeg fikk aldri undersøkt det veldig grundig. Jeg vet ikke om det lar seg gjøre heller, kildemessig. Det kan være et kapasitetsspørsmål også. 650 var jo ganske mange, og de skulle tas imot. Det skulle jo liksom snekres et opplegg. Det var veldig improvisert dette her. Det var ikke planlagt. Så kapasitetshensyn kan være også rett og slett tilfeldigheter. Det er flere som har meldt seg nå. Nå tar vi først der nede, og så tar vi der borte. Ja, men nå har vi en rekkefølge, dere. Må dere høre på meg, nå er jeg sjef. Først der, og så var det der, og så må vi fordele mikrofoner der, der og her. La oss nå. Takk. Jeg heter Bent Sofus Stranøy. Du er nesten nødt, Bent Sofus Stranøy, til å ta den inn til munnen din. Jeg heter Bent Sofus Stranøy, og jeg er sønn av Knut Erik Stranøy, som også ble arrestert her. Jeg har to erfaringer som far har delt, som jeg ville gjøre om til spørsmål til Jorunn for hvor generelle de er. Og det ene er at han var varslet, men valgte å la seg arrestere fordi han fryktet represalier mot familien, og da særlig hans lillebror og min onkel Jørgen, som var tøffere enn far, så i den forstand at han var aktiv i motstandsarbeidet. Så tenkte far at hans innsats kunne være å la seg arrestere, så det var større sjanse for at familien fikk være i fred. Det er det ene, og det andre er at jeg sitter igjen med et ganske sterkt inntrykk av at på noen måter så var det å være en del av det fellesskapet også noe av det fineste far har vært med på, altså misforstå meg rett, men den opplevelsen av samhold som han hadde i Buchenwald og i hele den perioden var en helt sånn livsformende erfaring, sånn at noe av det fineste også kan være i noe av det verste. Jeg tror du er inne på noe der. Det var et veldig broket bilde. De hadde jo mange forskjellige... De var jo veldig forskjellige alder også, ikke sant? Du var jo en av de yngste. Noen av de var jo medisinere som var høyt oppe i alder, hadde gått ventesemester. De var mange og 20 år. Så det var nok veldig mange forskjellige overlegninger hvor du noen i den grad de kunne ta et valg, da. Om de prøvde å komme seg unna, eller om de snakket seg ut av situasjonen, eller om de sto... valgte å liksom følge gruppa. Men jeg tror du har veldig rett i det som skjedde når de først ble deportert. Og jeg tror det første avgjørende var møte med Perlitz, konsentrasjonsleiren i Stettin. Det var det første sjokkmøtet. Det var sjefere, det var piggtråd, det var en brølende kommandant. Det var mørkt, tåke, helt forferdelig forhold. Og de kom jo i beksemstøvler og lesesalsklær, ikke sant? Kom inn i det helvete der, og blir møtt av en sånn, den som rører seg og gjør noe, blir skutt på alle bauer og kanter og sånn. Og da er det Michael Sars som står frem, og så oversetter, helt stram i maska, og så bruker han humor. Og så sier han, disse gutta her, dere skjønner jo det, at de elsker å bli hilst på. Så bare opp med handa og stram i klink hæler, og liksom bare, for de setter sånn pris på det, så jeg synes vi bare skal gjøre det, ellers så blir det skutt og sånn. Så han brukte humor, og de liksom, det tok litt sånn bøygen av skrekken, og den tonen tror jeg ble litt, den, humor er fantastisk godt virkemiddel mot totalitære tanker altså. Det er det verste totalitære lærere og ideologer vet. Det er folk som ler av det.
De kunne ikke le høyt, men de lo inni seg. Øye, vinkel. Takk skal du ha. Nå det der, og så var det en bak der igjen. Og så vi på der et sted, og så vi her. Vær så god. Mitt navn Julie Kvamme. Jeg datter av Elling Kvamme, som Jorunn Sem-Fure henviste til i sitt foredrag. Min far var jo da, som sagt, i Buchenwald, og kom hjem. Og gjenopptok studiene, utdannet seg til ferdig medisiner, og gikk inn i yrkeslivet som veldig mange andre. Men etter hvert som årene gikk, så følte han at det var viktig at historien ikke ble glemt. Og tidlig på 90-tallet tok han initiativ til å danne den norske Buchenwald-forening. Han sendte brev til samtlige av sine medfanger som han klarte å oppspore adressen til. Og foreningen ble dannet. Det var vel rundt 350 medlemmer til å begynne med, tror jeg. Foreningen finnes fortsatt. Min far var leder, eller han kalte seg jo formann, fram til sin død. Og jeg har overtatt nå og er leder for foreningen. Det er en åpen forening som tar imot alle som ønsker å være medlem, enten man har foreldre som var i fangenskap eller ikke. Men vi oppfordrer spesielt etterkommere etter tidligere fanger om å melde seg inn hvis de har et ønske om det. Da kan de ta kontakt her med Bjørn som sitter her, eller bare google Buchenwald-foreningen. Tusen takk skal du ha. Da mikrofonen der nede, og så tror jeg, Nina, da det en som holder hånden oppe der. Bare så vi plasserer disse mikrofonene. Vær så god. Her. Ja. Vær så god. Det Ola Sandby igjen. Jeg har bare en tilleggskommentar om det at veldig mange ikke ble sendt til Tyskland. Jeg har også en onkel som var blant de 1200 internerte her. Han var veterinærstudent og var i Stavern i 14 dager cirka før han slapp ut. Og han sa at sannsynligvis de oppfattet han ikke som ordentlig student, fordi at det var en ganske stort press mot de tyskerne i Norge internasjonalt, fordi at de hadde arrestert studentene, og de prøvde å sortere ut så mange som mulig og som ikke skulle tas. I hvert fall slik jeg har forstått det fra den historien. Takk. Takk skal du ha. Vær så god. Da vi i sofaen der borte. Og så etterpå mikrofonen fram hit. Vær så god. Mitt navn Petter Jensen Gjersvik. Jeg sønn av Per Jensen, lege, og han var med i Senheim og i Buchenwald. Tusen takk for et veldig godt foredrag. Jeg kan bekrefte det som sønn til Tranøy sa, at dette fellesskapet som Tysklandsstudentene representerte betydde veldig mye for min far, særlig for de 10-15 siste årene av hans liv, hvor han var aktiv i Buchenwald-foreningen og som tidsvitne til de hvite bussene, de reisende til Tyskland og Polen med norske skoleelever. Jeg har et spørsmål, nemlig det forhold at det var 60 studenter, nevnte du, som ble arrestert før, og jeg lurte på hvorfor ble de valgt ut? Altså, min far var blant dem, men han var i grunnen en som lå veldig lavt i terrenget og var vel nærmest apolitisk og uengasjert, men likevel ble han valgt ut til å bli arrestert før det som skjedde i Auland. Kan du si noe om det? Jeg vet ikke veldig mye om det. Det var blant annet Andreas Skanke som ble tatt av. Han var leder for den protesten som hadde kommet ut av den propagandafiaskoen. Så jeg tror også det var litt tilfeldigheter. Quisling slo litt i blinde. NS hadde mistet litt kontrollen, så det var mer sånn for å statuere et eksempel. Litt på samme måte som den store aksjonen. Det var en kollektiv. Og så kan det selvfølgelig igjen, hvilken rolle NS-studentene har spilt opp i dette her, som angivere. Det gikk vel mer og mer opp for meg at den rollen var mye mer aktiv enn
enn kildene egentlig taler om, og dette kan jo ha vært muntlig og uformelt, ikke sant? Men det ganske talende å se disse listene med arresterte studenter, og så står det sånn, er ok, er farlig, helt sikkert kommunist, sant? Og så står det initiale bak. Jeg fant jo fort ut hvem de initialene var og sånn, så det var så mye, det var nok en ganske stressende situasjon å være student og vite at liksom, det var NS-studenter også som ikke hadde studentenes ve og vel i sikte, men som aktivt hjalp regimet mot sine egne medstudenter. Takk skal du ha. Da det her. Vær så god. Du kan bare holde den. Ja, jeg kom på... Er det noe? Vi holder den, foran. Jeg kom på noe som har rørt meg veldig mye. Da vi skulle til Tyskland i januar 44, så marsjerte vi gjennom Stavern, og der sto dykteren Wildenvei ved veien og vinket til oss. Og han, gutten som sto ved siden av meg, hette Daldorf Dahl. Og han ble min beste venn i begynnelsen i Tyskland. Og så på vårparten 44, så ble han dårlig, og han døde ved siden av meg i sengen. Han var nevø av Wildenvei. Og hvis han reiser til Buchenwald i dag, så er en monter der som forteller om de norske studentene, og der er Daldorf Dahl nevnt som en av de som døde der. Tusen takk. Hold meg inn til munnen din. Ja, der er den. Ja, jeg er Elsa Kvanne, jeg er også datter av Elling Kvanne. Og apropos hvem som ble valgt ut og sendt til Tyskland, så hadde jo faren min en historie om disse avhørene, at de ble spurt blant annet, er du kongetro? Og tror du at England kommer til å vinne krigen? Og han har i ettertid reflektert over at han kanskje var litt bråkjekk når han svarte der. For han svarte jo, at det, han svarte jo ja til begge deler. En annen historie han hadde var at det var en av studentene som fikk akutt magesår der i Stavern, og alle medisinestudentene de kastet seg over han, for endelig fikk de noen å praktisere på. Og han måtte jo da til sykehus og ut. Og etter krigen så han at det var landssviksak mot han. Så der hadde de da plassert en angiver, faktisk. Jeg kan med det samme, jeg har mikrofonen, si at jeg har jo laget to filmer om Tysklandsstudentene, som ble vist på TV i 1997, og som det nettopp har trykket et nytt opplag av DVD av, takket være Holocaust-senteret. Og den skal vises på mandag på Holocaust-senteret. Og jeg må jo si, jeg fulgte jo flere av disse veteranturene da vi tok opp disse filmene. Og det gjorde veldig, veldig inntrykk på meg å høre hvordan de delte historiene. Og det som gjorde mest inntrykk på meg var humøret. Altså hvordan de brukte humøret og humor aktivt hele tiden under fangenskapet, som Jorunn Semfure sa, Mikael Sars, og et typisk eksempel på det, og det satte tonen. Altså det å gå og syte og være litt deppa i en krok, det hørte ikke med til stilen. Og det mente jo Tranøy særlig at det var veldig, veldig viktig for at de hadde såpass lave dødsrater som de egentlig hadde. Og også det at de hele tiden kjempet for å være studenter, altså de prøvde å fortsette å få studiene til å gå. Og en hadde hele fangenskapet Norges lover i ryggsekken, og en annen gikk med dikt og leste dikt for en norske dikt, og Vilden der var sikkert veldig populær. Takk skal du ha. Da er mikrofonen igjen, vi må sa mikrofonen her så alle hører. Vær så god, bare hold den inn til munnen din. Ja, takk. Jeg har bare lyst til å gi en honnør til en spesiell lærer her ved universitetet den 3. november, og da spesielt de første timene efter arrestasjonene. Og det var dosent Sinding. Han var jo lærebokforfatter,
Og han bevarte en ufattelig ro. Det var særlig de første timene, som sagt, nede i aulakjelleren. Jeg vet ikke, jeg har aldri hørt hans navn nevnt senere. Mm. Men jeg husker spesielt ham. Han sørget for at vi var litt rolig, og han sørget for at vi fikk mat, torskerogn og seikaker og hva det var. Kunne bare ta med seg bokser, så vi tror vi plundret det som var i aulakjelleren. Men han gjorde en fantastisk innsats, særlig de første timene, før forhørene begynte å sette inn. Takk. Mens du sa det, så kom jeg på noe Bjarne Gran sa til meg en gang. Han var konsulent på Aschehougs verk Norge I krig, hvor jeg skrev et av bindene. Han gjorde meg oppmerksom på at det fantes et materiale på Riksarkivet, så gjort en undersøkelse av hva studentene og andre savnet under krigen, og det var altså hvilke smaker man savnet. Altså, det finnes jo så mye hjemme om hva man savnet. Jeg skal ikke ta det nå, men mat jo ganske viktig. Jeg har lyst til å spørre deg, Jorunn Sømfjord, for du fortalte jo da de kom. Dette jo en spesiell gruppe konsentrasjonsleirfanger. Du fortalte jo at de, vi som nå arbeider med holocaust og jødenes historie jo nå, det jo dagsaktuelt. Hver dag det nye avisartikler i kjølvannet Marte Michelets bok. Det å komme i leir og få rene klær og få mat og stelt slik som du fortalte, dette jo helt unikt, og professorer fra Jena, de toppeste for å omskolere denne begavede ungdom. Det en helt spesiell gruppe studenter. Ja, det var et spesielt fangenskap. Det kan vel kanskje sammenlignes litt med politifolkene, som fikk litt den samme type behandling. For det var jo en tanke bak at de, vel, de var på gærne veier. De hadde hodene sine fullt av feil ideologi. Så det å behandle de som alminnelige fanger, som kanskje til og med skulle gå til grunne, det var liksom litt å kaste bort godt rasemateriell, da. Så tyskerne hadde jo en sånn syn på dem. De så så flott ut. De var liksom, de var germanere. Og det å forene den, det synet på seg selv med den, det tyske synet på dem, det tror jeg kan ha vært ganske krevende. Så det ikke alltid de har beskrevet dette, at det å være relativt privilegiert i et fangenskap hvor det var så mange som absolutt ikke var privilegiert og hadde det mye, mye verre, det var kanskje den største påkjenningen. Men det ga dem jo også en mulighet til der hvor det var anledning til det, da, til å dele med seg. Og det mange beretninger om det, at de faktisk klarte å opprette kontakter til andre mindre privilegierte fanger og bistå med matvarer og litt varme klær og litt sånne ting. Du nevnte jo også at de da var vitne til drapet på jødene. Har du noen eksempler som du vil trekke fram? Ja, det var jo Buchenwald, det var jo en leir med krematorier og med mange jødiske fanger. Om ikke det var direkte en dødsleir, sånn som Auschwitz var, så døde det mange der, og de ble lagt i disse likhaugene. Og de så det jo, disse halvlevende menneskene, subbene, de så det fra vinduene sine. Og når de var i oppløsningsfasen også, da kom jo denne dødsmarsjen fra Auschwitz, den kom jo inn i Buchenwald. Så de var vitner på nært hold. Ja, takk for et flott foredrag. Jeg heter Olav Njølstad, sønn av Thor Petter Njølstad, som satt i Buchenwald. Han var blant de eldre studentene, han studerte farmasi, og var blant de mange som hadde fått et vagt varsel om at noe kunne komme til å skje. Men han skulle opp til sin avsluttende eksamen, MS-eksamen, muntlig, denne dagen, og syntes ikke han kunne risikere å ikke få den eksamen i havn, så han gikk jo hit og ble arrestert midt under muntlig. Og han tok aldri den endelige muntlige eksamen. Så etter krigen så ble de som var i den situasjonen, de ble fritatt for den. De slapp å gå opp etter 5 år. Han hadde et ganske krevende fangeopphold. Han ble veldig syk, fikk dysteri, og ble sendt hjem litt før, en gruppe som ble sendt hjem før av medisinske grunner. Når han døde for noen år siden, så fikk vi se at han hadde samlet fortsatt, eller bevart mye korrespondanse som han hadde med sin familie og en venninne i Norge, som var veldig spennende å lese, og også andre ting som han hadde notert under fangeoppholdet.
blant annet fra denne undervisningen som de måtte være med på. Så mitt spørsmål til deg, Jorunn, er det foretatt noen slags systematisk innsamling av den type materiale? For han kan jo ikke ha vært den eneste som har hatt noe sånt etterpå. Ja, nei, Guri samlet jo en del, for du begynte jo med denne historien, og det ble jo skrevet en hovedoppgave også. Så noe ble samlet, men jeg tror ikke det liksom overlevert originalmateriale noe sted. Det ble vel tatt kopier, og så jeg tror ikke liksom, du kan gå til Riksarkivet og si... Men jeg tror vi må si til Olav Njølstad, dette må han ikke kaste. Nei. Og jeg ser nå litt strengt på Svein Stølen, altså nå er ikke han historiker, men nå har du et ansvar, rektor. Ja. Ja, unnskyld, jeg avbryter. Universitetet har jo en universitetsmuseums liten avdeling, så de kan helt sikkert ta imot materialet, så det vil jeg... Det er sikkert flere her som sitter med ting også. Jeg tror vel det er slik som du sier, Olav Njølstad, at man finner en del slikt når man mister sine foreldre, og dette er jo da, skjer jo da etter dette universitetshistorieprosjektet, så vi må jo bare anmode at det finnes fantastiske muligheter. Man kan levere ting på Riksarkivet, Privatarkivet, Nasjonalbiblioteket, Arbeidsarkiv, eller det der man bor, holdt på å si. Det er jo ikke alle som bor i Oslo, det er mange steder man kan avlevere, men for all del, man kaster ikke et sånt materiale. Det kan komme til glede en eller annen gang. Er det noen som nå brenner inne? Ja, her var det en som brenner inne. Men du er nødt til å få en mikrofon før du brenner. Ja, jeg heter Øyvind Wang. Jeg har noe som er litt på si av foredraget. Men jeg leste for noen dager siden noe som jeg synes var meget foruroligende. Og det var at departementet hadde bestemt at de læreplanene for elevene heretter så skulle ikke lære noe om 2. verdenskrig, heller ikke om ordet holocaust. Sånn kan vi ikke ha det! Jeg tror jeg kan svare på det. Nå er jeg hverken kunnskapsdepartement eller utdanningsdirektorat, men du må ikke tro alt du ser hvis du har oppfattet det slik. For det er faktisk slik i de læreplanene som nå er fra 2006, så står det ikke noe spesielt om hva man skal lære. Det er overordnede læreplaner. Det står faktisk ikke 2. verdenskrig og holocaust, men det undervises hver dag i holocaust og 2. verdenskrig. Det merker jo vi som er på disse stedene og har 200 skoler hver uke. Og det er det som er foreslått, det er nye læreplaner, som også vil være overordnet. Så det er jo grunner til at man ikke nevner ting, for hvis du begynner å nevne ting, så faller noe ut. Og man vil jo ikke egentlig, slik som vi ser det, så er det jo full tillit til lærere og skole, at man fortsatt underviser i det. Det står en eller annen formulering om de store katastrofer under 1. og 2. verdenskrig i det 19. århundrede. Så det er nok ikke riktig at det er noe som er tatt ut, for det har ikke stått der siden 2006. Bare sånn at læreplaner er noe annet enn det. Men hvordan det ender, dette er jo en stor prosess. De nye læreplanene skal være ferdige i 2020. Men tro meg, jeg har tillit til at dette kommer inn. Og med den interessen det er i offentligheten, ser jeg nå på mediene nå om dagen, det er jo virkelig ingen grunn og ingen fare. Uten at jeg er noen utdanningsbyråkrat, jeg synes jo kanskje en statsråd kunne stå frem og forklare hva en læreplan er. Det vil jeg si. Men det er ikke min jobb. Men jeg kan i hvert fall her si at dette hører hjemme. Og man kan, vi hadde noen svenske kolleger hos oss fra Levande Historie på HL-senteret forleden uke, der står det. Men det de er redde for, som det de opplever, at ved at det står der, så kan det reduseres til 2 timer. Slik som jeg ser det som en historiker som er ansvarlig på en institusjon som har skoleelever og har pedagogisk opplegg, så kan man jo tematisere holocaust mye mer enn bare under temaer under 2. verdenskrig. Det kan være fremme i forskjellige fag, i forskjellige disipliner, i forskjellige timer. Det jeg er mest bekymret for er at historie- og samfunnsfagsundervisning blir presset sammen, fordi det er så mange andre ting som skal med. Så det har tid til å gå inn i historisk kontekst, det er det. Så det er ikke så ille som du tror. Det er faktisk ganske bra. Flere? Rektor, da må jeg spørre deg helt til sist. Du, dette her, dine studenter. Har du en mikrofon, eller kan noen gi rektoren en mikrofon? Du kan få en manuell. Jeg må jo utfordre deg. Nå har du altså, du har jo noen av faktisk, som jeg ser, er studenter av i dag, men du har jo nå sjansen til en siste hilsning til tidligere elever på ditt universitet.
Jeg tror jeg vil hilse ved å si at det ansvaret Jorunn påpekte at vi må ta som ledere ved universitetene er det viktige å ta. Det tar vi ved Universitetet I Oslo. Vi opptatt av å skape samfunnsengasjerte studenter som bryr seg, som engasjert I mange forskjellige saker som viktige for samfunnsutviklingen. Vi opptatt av at de skal utvikle seg, at våre lærere må akseptere å bli utfordret av sine studenter. At lærerne må svare med argumenter. At ytringer også noe studentene våre må tåle. Selv om det av og til ganske vondt med noen av de ytringer man hører I samfunnet, men at studentene våre også må lære seg å ytre mot de ytringene de ikke liker. Så jeg tenker det å lære av historien viktig. Det å sørge for at man tåler ytringer og man evner å ytre seg, det ekstremt viktig for et universitet å sørge for også for kommende generasjoner. Ekstremt viktig. Veldig hyggelig at dere var her I dag. Veldig viktig for meg personlig. Så jeg synes det har vært en veldig fin seanse. Og tusen takk til Jorunn for et fantastisk foredrag. Da tror jeg vi skal si tusen takk til rektor og til Jorunn Sem Fure for at de var med og løfte og bistå til å få denne markeringen. Og ikke minst til alle dere som her. Skal vi først klappe for dere to, så skal jeg si noe mer etterpå. Ja, hjertelig takk. Nå har vi jo hørt at fra de to søstrene Kvamme, at både det mulig å melde seg inn I Buchenwald-foreningen, hun sitter på hjørnet der, og Elsa Kvammes film om Tysklandsenter kan dere altså få se, om dere ikke har sett den, på Hålsenteret på mandag. Hva klokkeslettet, Elsa? Halv syv, 18.30. Men dere kan også finne programmet I Hålsenteret, hvis det usikker, det ligger ute I vestibylen. Så vil jeg nevne at etter denne store diskusjonen som har pågått noen uker nå I kjølvannet Marte Michels bok, så har Hålsenteret Universitetet I Oslo forlenget litt vårt samarbeid og tilbyr et seminar torsdag 20. desember mellom klokken 10 og 13. Nei, unnskyld, 10 og 15. Det altså et seminar. Der må man melde seg på. Det ligger linker på hjemmesiden til både Universitetet og Hålsenteret. Det har vært strålende å ha dere her. Dette altså siste gangen på den store, klassiske foredraget, rektor. Jeg vet ikke om du vil samarbeide med Hålsenteret videre. Ja, her fikk jeg ja på flekken. Ja. Så kanskje blir det en foredragsserie også I 2019. Det tror jeg det blir. Det all grunn til å tro det. Vi har allerede noen gode bidrag liggende, så det tror jeg kan bli strålende. Men det kommer, og det kunngjør vi overnødde. Det begynner ikke før I februar I så fall. Og så det en glede å få vår gode venn, som Hålsenteret svært ofte bruker, og han spiller jo verden over, men nå spiller han for oss her I Auland. Håvard Gimse skal avslutte med Harald Sæverud, Kjempeviseslotten, og så vel hjem.